Ja, tusen takk. Kjære landsmøte. For første gang på 22 år så er endelig en ordfører fra Østre Toten på talerstolen til Arbeiderpartiets landsmøte. For Østre Toten hadde 20 års borgerlig styre fram til valget i 2015. Men da klarte vi å innføre et nytt og bedre styre med Arbeiderpartiet i spissen. Så jeg gikk fra å være en vanlig sykepleier i hjemmesykepleien til å bli den første kvinnelige ordføreren i min kommune. Det var jo litt morsomt. Men hvordan klarte vi dette her? Jo, vi hadde en velfungerende partiorganisasjon. Vi hadde så klart den beste politikken og en super laginnsats i valgkampen. Men vi hadde ikke vunnet valget uten et godt faglig-politisk samarbeid. For det, vi er så heldige å ha en samarbeidsavtale med Fagforbundet i min kommune. Fagbevegelsen representerer kjernevelgeren til Arbeiderpartiet. De ivaretar en rekke ansatte og jobber for rettferdige og trygge arbeidsvilkår. Og dette her går jo selvsagt hånd i hanske med Arbeiderpartiets politikk og verdigrunnlag. Altså, fagbevegelsen hjelper Arbeiderpartiet med å skape den beste politikken basert på de faktiske behova som er ute. Alle politiske partier prater vart om å verdsette fagarbeidere. Men ikke alle partier vil verdsette fagbevegelsen. Er ikke dette litt rart? Fagarbeiderne er jo faktisk fagbevegelsen. Og for å kunne verdsette fagarbeiderne, så må vi kunne vite hva som er viktig for dem. Hvis vi skal klare dette, så må vi ha et godt samarbeid og en god dialog med nettopp fagbevegelsen. Og derfor er faglig-politisk samarbeid så viktig, og det hjelper oss å lytte til grasrota og er gull verdt for oss politikere. Jeg er derfor veldig glad for at Arbeiderpartiet setter faglig-politiske samarbeidet så høyt på dagsorden. Men det nytter ikke å inngå dette i samarbeid kun på papiret og legge det i en skuff. Det må også fungere i praksis. Og det har vi fått til i Oppland og på Toten. Jeg vil sitere et gammelt ordtak fra fagbevegelsen. Sammen er vi sterke. Splittet står vi svagt. Hell som vi sier på Toten, vi får til mer ihopes. Et godt faglig-politisk samarbeid gjør at vi holder bakkekontakten. Det gjør at vi når ut av våre kjernevelgere. Det gjør oss i stand til å utforme den beste politikken. Det gjør at vi skaper det beste samfunnet. Og det gjør at vi vinner valget til høsten. Takk for meg.